I slutten av september så dukket partiet Sentrum opp. Et parti som skulle bygge på bærekraftsmålene og kamp mot utenforskap. Jeg meldte meg inn dagen etterpå. Dette hadde jeg lyst til å være med på. Det har vært spennende å være med på den reisen vi har hatt. Samlet underskrifter, dannet fylkeslag og gjennomført nominasjonsmøter på rekordtid og midt i en pandemi. Uten at vi har møttes, har vi likevel utviklet et fellesskap. Nå skal vi ut og kjempe om velgerne, og vi skal gi velgerne en mulighet. Klimakampen, den handler om de som enda ikke er født og som skal arve jorda. Den handler om de som bor i områder som kan bli ubeboelige, og den handler om de som ikke har råd til å beskytte seg mot endringer i klima. Vi skal kjempe for muligheter for alle gjennom en kamp for en bedre klimapolitikk. Vi skal kjempe for muligheter for alle i arbeidsmarkedet, enten du heter Olsen, Nilsen eller Rassafimandini. Enten du bruker rullestol eller går, om du ser, om du hører eller ikke gjør det. Vi har nok av oppgaver som trenger å løses, vi har ikke råd til å stenge noen ute. Vi vil gi alle en mulighet. Vi vil kjempe for en skole som gir alle en mulighet. En skole med ressurser nok til at individuelt tilpasset opplæring i enda større grad blir en realitet og ikke bare en målsetting. En skole med dyktige pedagoger, men også med annen viktig kompetanse. En skole der alle blir sett, en skole der mobbing tas fatt i. En skole med muligheter for de flinke, for de motiverte, for de med lærevansker, for de med diverse bokstaver og for de uten. En skole som bygger kunnskap og kompetanse. En skole som ruster eleverne for videre utdanning, for yrkeslivet og for selve livet. Vi vil gi alle en mulighet. Selv bor jeg i Vesterålen, Norges største torskekommune, Øksnes. Når partiet Sentrum i fjor dukket opp, så tenkte jeg at et parti som kalles i sentrum kan trenge noen som ser politikken og verden fra et sted litt lengre fra Oslo. Og det har jeg fått lov til å være med på og bidra til i programkomiteen. Det er langt ifra Øksnes til Oslo, og av og til så virker det som om avstanden er enda mye lengre andre veien. Men vi som bor her, de fleste av oss, har mindre enn 10 minutter på barnehagen, skolen og jobben. Her er det muligheter i yrkeslivet også for de som ikke trives godt på skolebenken. Noen av våre utfordringer er å få hjem igjen de som drar ut for å ta utdanning. Eller å få et utdanningstilbud lokalt for de som av ulike grunner ikke ønsker å flytte. Derfor er jeg glad for at vi i programmet nå har peket på både desentralisert utdanning og på utflytting av kompetansearbeidsplasser. Vi vil gi alle en mulighet, om du bor på Stovner eller Sommerøya, om du bor på Sortland eller i Stavanger. Vi gir alle en mulighet.